Vi skal da forklare dere måten tales, regnet ut høyden av kroppspyramiden. Egypt. Og Thales, han var en matematiker under antikken. Han kom fra Hellas, men en dag så dro han opp på sightseeing til Egypt. Og da gikk han da rundt da, og så på disse fantastiske pyramidene, og alle sammen var sånn, wow, så flotte de var, og de så vakre ut. Så tenkte han, hvor høy den pyramiden? Så begynte han å lure på, hvordan skal han da regne ut høyden til denne pyramiden, for den jo så høy? Jeg kunne ikke bare bore gjennom hele pyramiden, det jo den letteste måten. Ja, men da ville mest sannsynlig ødelagt faraoen ligge inn her, da. Og da ville jo alle egypterne bli veldig, veldig sure. Ok, hva med måler trinnene da? Hvor høye trinnene er, så kan jeg legge det sammen? Ja, de vil være litt ujevne, alle trinnene, vil ikke bli helt riktig høyde. Men i Egypt så er det alltid sol, og det et veldig flatt område. Så da tenkte han, kanskje han kan bruke solstrålene til noe? Fordi det jo sol hele dagen, og han kunne kanskje brukt dette her til noe. Da så han da nøye på dette her og tenkte, kanskje, bare kanskje kan han bruke skyggen her, og skyggen her til et eller annet. Fordi Thales visste selv at han var to steg høy. De regnet i steg på den tiden. De hadde ikke metermål enda. Beklager, så veldig smått. Så tenkte jeg kanskje kan bruke dette noe. Fordi her så ser vi en trekant. Og det gjør vi her også. Disse to trekantene er formlike. Vet du hva det innebærer? Formlike, det innebærer at to trekanter har samme form, men er forskjellige. Altså i størrelsen. Ja. Så han vet da selv at han to steg høy. Og så tenkte han, ok, da skal jeg måle skyggen min. Skyggen hans tre steg lang. Så måler han skyggen til pyramiden, og den ...240 steg lang. Så tenker han, dette kan jeg bruke til noe. Ja, og Thales, han var veldig smart. Så han fant ut at hvis han ganger tre steg med 80, så får han 240 steg. Og da fant han ut at fordi disse to trekantene var formlike, så kunne han bruke sin egen høyde, som var to steg, og gange det med 80, så ville han finne høyden på kaosprøvingen. Så gjorde han det. Da fant han ut at kreftspyramiden var 160 steg høy. Og det var slik Thales fant ut høyden på kreftspyramiden.